Du, hvor lenge har du vært daglig leder nå i FK Haugesund? Nei, det er vel 5 måneder. Ja, jeg har gjort litt sånn research, snakket med noen på stadion som jobber med deg til daglig. Hva tror du enkelt av de frykta litt på forhånd før de ble kjent med deg og før du kom på stadion og begynte å jobbe? Ja, de har jo ikke greia på fotball. Det er vel det de er engstelige for, jeg vet ikke. Det var ikke det, altså. Nei. Det var et par av de som var litt skeptiske. De kjente deg ikke godt nok fra før, og var redde for at du bare var en liksom klovna type, så ikke hadde så god greia på business og sånt. Men så sier de nå, etter at jeg ble kjent med deg, kjempekar. Alle liker deg på, i krafttribunen, sier de. Er det sånn du har oppfattet det etter hvert, at det har gått seg godt til? Nei, jeg har ikke følt at det har gått seg godt til, men jeg har følt at det har vært ok flyt hele veien. Og du har motbevist deg som trodde at du bare var en... Ja, jeg vet ikke, jeg er den jeg er. Altså, what you see is what you get. Så jeg har ikke spilt noen rolle for å imponere noen. Jeg er den jeg er, og de får det de har. Ja, men er det faren når du liker å skoje og tulle litt, at du blir sett på av de som ikke kjenner deg som en lettvekter? Ja, men det, skal du gjøre alle til laks, så har du et problem. Sånn er det. Du kan ikke gjøre alle, happy. Og de får ta det inntrykket de får av meg. Ja, du lever vel bedre med deg selv, og du kan være deg selv i alle situasjoner. Ja, jeg har ikke noe problem med meg selv. Du, leder filosofien din, hva går den ut på? At vi skal ha det skoj på jobb, men vi kan ikke leke butikk. Vi skal trives med det vi gjør, og da tror jeg vi gjør en mye bedre jobb. Rett og slett. Hva er den største forskjellen på å være daglig leder i FK Haugesund og fabrikksjef nede i Vietnam? Ja, den er store. Det var en helt annen måte. Altså, når jeg kom fra Norge til Vietnam, så var det lysere forskjell på måten å lede på, egentlig. Og når du kommer tilbake til Norge, så er du ikke nært noe av det som det var, sånn som jeg var på Nexans tidligere, på kabelfabrikken der. Nei, fotballverden er helt spesiell. Ja, er det noen som overrasker deg? Ja, hver dag. Hva tenker du på da, for eksempel? Nei, det er ikke noe å sette fingeren på, men det er liksom, det er en egen verden, rett og slett. Og det er mye følelser. Altså, en ting er jo å tape en søndag og gå på en annen type jobb. Men her skal du på stadion etter du har kanskje tapt en søndag. Det er veldig spesielt. Hvordan merker du at omgivelsene bryr seg og er glad i FK Haugesund? Ja, det merker du på kommentarer. Altså, jeg må jo bare beklage at ikke jeg husker alle navn og kjenner alle igjen, for det er jo så utrolig mange som har noe å si om FKH, og aller oftest er det jo positivt. Og de håper jo, og de gleder seg til vi kommer i gang, og de savner fotballen, de savner stadion. Nei, det er mye. Du får tilbakemeldinger, du får mailer, du får meldinger, du får ta kontakt med når du treffer dem, tilfeldig. Så det er flere som kjenner meg enn jeg kjenner deg, på en måte. Men det gjør ingenting, jeg synes det er hyggeligt. Ja. Ja, forresten, vi skal slippe Vietnam nå med siste spørsmål der. Kommer du til å legge noen ferier til Vietnam, bare for du har fått et nettverk og venner der nede? Eller? Ja, altså, jeg har et nettverk der nede og holder kontakten med deg. Jeg liker jo ikke å fyke, så det var jo tilpasset jo fryktelig godt å begynne å pendle til Vietnam. Da. Så det ligger ikke på min agenda første årene i hvert fall. Jeg har lovt kona at de neste feriene der inngår det ikke hotellfrokost, ikke fly eller noe som helst. Det blir hytter i Tysvær.